Hjertelig velkommen ind i Slattebukken Kirke. Vi nærmer os kraftig julefejringen, og vi har så lyst, vi så er for storbønne, og sende en liten julehilsen ud til dere. Og specielt med tanke på alle de, vi ikke har fået besøgt og været sammen med på Slattebukken Menighets Alderssenter gennem dette året, så den er det som specielt laget for dere. Og nu skal vi begynde med at synge. Vi synger Jakob Sandes vakre sang. Det lyser i stille. Så her sitter vi altså i en liten bukett av Slattebakkens ansatte, og har lyst til å komme en liten hilsen til dere. Som jeg sa i sted, vi har jo som vane å besøke institusjoner og sykehjem, og ikke minst Slattebakken Menighets Aldersenter gjennom hele året. Og dette har vi savnet, og jeg håper jo dere har savnet oss også. Så får vi bare håpe og be om at det blir bedre tider, og at våren kommer med mer sosialt samvær for oss alle. Så er vi fra min side. Tor heter jeg og er sogneprest. Jeg ønsker dere en riktig god jul. Og her sitter Lars Petter. Ja, jeg er kapellan Lars Petter. Og jeg også vil hilse institusjonene våre, sykehjemmene våre, en riktig god jul. Og det er jo en tradisjon her i Slattebakken at vi prestene, vi kommer en runde med både korsang og juleandakt på alle sykehjemmene våre før vi feirer julegudstjeneste her i kirken. Og det husker jeg at jeg gjorde i fjor. Og da tok jeg med meg Jesusbarnet rundt for å vende om han som en gang kom. Og han som kommer, og han som en gang skal komme for å gjøre alle ting nye. Jesus Kristus. Det som var litt spesielt var det at her i kirken så fant ikke de Jesusbarna etter jeg hadde vært på sykehjemmene mine. For jeg hadde jo tatt med meg Jesusbarna som hører til i krybben her. Så da ble det sendt tekstmelding om hvor er Jesus? Og da var det et svar som kom da. Jeg tror han er på vei fra et sykehjem. Men her er han og vil bli plassert i krybben på julaften, selv om vi i år ikke kan feire julegudstjeneste inne i kirken, men vi skal feire julegudstjeneste utenfor, med 200 til stede og blåsere. Så vil Jesus være plassert i krybben her, inne i kirken.
denne julen også. Så god jul til deg fra meg. Jeg heter Kristin, og jeg menighetspedagog og frivillighetskoordinator. Og jeg vil spesielt i dag hilse til alle barn og barnefamilier som vi gjerne skulle hatt på juletrefest og julearrangementer. Det går ikke, men jeg håper du får en god og fin og fredfull jul der du er. Og så gleder jeg meg til 2021 og alt vi skal finne på da. Hei, jeg heter Elisabeth, og jeg jobber som administrasjonsleder i kirken. Jeg forsøker å samle litt roer og legge til rette for at det kan skje masse god aktivitet. Og det håper jeg at det blir i 2021. Så ønsker jeg en riktig god jul. Så må vi vel dele på juleevangeliet, oss og for de som ser på oss. Så tenkte vi skulle ta en liten, et avsnitt hver fra evangeliet etter Lukas. Det skjedde i de dager at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i mantel. Denne første innskrivingen ble holdt mens Quirinius var landshøvding i Syria, og alle dro av sted for å la seg innskrive hver til sin by. Josef dro da fra byen Nazaret i Galilea opp til Judea, til Davids by Betlehem, siden han var av Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria, som var lovet bort til han og som ventet barn. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde. Og hun fødte sin sønn, den førstefødte. Hun svøpte ham og la ham i en krybbe, for det var ikke husrom for dem. Det var noen gjetere der i nærheten, som var ute på marken og holdt nattevakt over flokken sin. Med ett sto en Herrens engel foran dem, og Herrens herlighet lyste om dem. De ble overveldet av redsel. Men engelen sa til dem, «Frykt ikke! Se, jeg forsyner dere en stor glede, en glede for hele folket. I dag er det født der en frelser i Davids by. Han er Messias, Herren. Og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt og ligger i en krybbe. Med ett var engelen omgitt av en himmelsk hærskare som lovpriste Gud og sang, Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden blant mennesker som Gud har glede i. Da englene hadde forlatt dem og vendt tilbake til himmelen, sa gjeterne til hverandre, La oss gå inn til Betlehem for å se dette som har hendt, og som Herren har kunngjort for oss. Og de skyndte seg av sted, og fant Maria og Josef og det lille barnet som lå i krybben. Da de fikk se ham, fortalte de alt som var blitt sagt dem om dette barnet. Alle som hørte på undret seg over det gjeterne fortalte. Men Maria tok vare på det, på alt det som ble sagt og grunnet på det i sitt hjerte. Gjeterne dro tilbake. De lovet og priste Gud for alt de hadde hørt og sett. Alt var slik som det var sagt dem. Slik lyder det hellige evangeliet. Takk, kjære Gud, for at vi nok en gang skal få feire høytid. At vi skal få feire at du kom som en av oss. Vi ber for denne julen at den blir så god som den kan bli for hver enkelt på hvert sitt sted. Pass på de som er syke, de som engster seg i denne tiden, og hjelp oss alle å skape fellesskap og skape gode opplevelser. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldner. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Herren velsigne deg og bevare. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg.